Ja, vi skal nå se på hvordan vi kan finne det som kalles for førprisen. Det jo sånn at en vare eller en tjeneste kan jo øke i pris, eller den kan gå ned i pris. Og på noen oppgaver så blir du bedt om å finne prisen før økningen eller før prisreduksjonen eller rabatten. Så vi skal her finne prisen før det har skjedd en endring i prisen. Vi kan ta et eksempel med prisøkning. Prisen på en vare etter en økning på 20% var 1250 kroner. Hva kostet varen før prisøkningen? Her skal jeg først vise den gamle metoden, og så skal jeg vise det jeg vil kalle for den enkleste metoden. Den gamle metoden, da brukte man ligninger for å finne. Så hvis prisen før var X, så vil jo prisen etterpå være X pluss 20 ganger X delt på 100. Som altså er 100, og så fikk man da 100x pluss 20x er lik 100 ganger nypris. Så hvis vi da samler de leddene på den siden, så får vi 120x er lik nypris. Så for å finne gammel pris da, så deler du på 120 på begge sider, så får du x er lik ny pris delt på 120. Beklager, nå glemte jeg å ta med 100 her. Altså, vi har jo 100 ganger ny pris der. Så har vi da ny pris gang 100 der. Så det man da kan gjøre, det er å gange den der prisen med 100 og dele på 120. Og x er lik 1250 gange 100 delt på 120. Ta frem kalkulatoren og se hva det blir. Det var den gamle metoden. Den nye metoden, eller den enkle metoden, det er at vi sier at
20%. Det er jo det samme som 0,2 eller 0,20. Så hvis vi sier at den gamle prisen fortsatt x, så får vi at ny pris den x pluss 0,2x, 0,20x, som lik 1,2x, 1,20x. Sånn at for å finne den gamle prisen, så deler vi på 1,20 på begge sider, så vi får en ny pris delt på 1,2. Kan regne ut det også. Det litt mindre trykking for å finne det svaret. Den gamle, den nye prisen var 1250. Så deler vi det med en gang på 1,2. Og vi får da samme svar som i sted. Men da får vi den ut direkte. 1041,67. Så ved prisøkning da, så kan du bruke begge de her metodene da. Men den siste er jo kanskje den enkleste. Hva som ved en prisnedgang? Vi har et eksempel der også. En vare opp til 100 kroner etter at prisen var satt med ned med 20%. Det et veldig enkelt eksempel. Hva var prisen før nedslag? Hva var prisen før, kan vi bare skrive. Vi vet jo at vi snakker om prisen den gangen. Hva var prisen før? Der kan man jo gjøre det på akkurat de to samme metodene. X, set x som prisen før. Da blir det jo da x minus 20 ganger x delt på 100 er lik ny pris ganger med 100 på hver side, så får vi x minus 20x er lik 100 ganger ny pris. Trekk sammen de her to, så får vi 80x er lik 100 ganger ny pris. Så hvis vi da deler på 80 på begge sider, så får vi at x er lik 100 ganger ny pris delt på 80. Og for å se hva vi får da, så tar vi da 100 ganger 80 med 100 ganger 800 delt på 80. Så ser vi hva vi får. Da får vi nøyaktig 1000. Men prisen før var 1000. Men det var metode 1 da. Du kan altså velge hvilken du vil. Metode 2. Det er fortsatt 20%. Vi skal ha en nedgang 20%, som er det samme som 0,2 eller 0,20. Så gammel pris er det x ny pris vil da være x pluss 0,2x
minus 0,20x, som alltså är 0,8x. Så vi kan då regna ut gammal pris. Vi tar 0,8x ny pris. Och dela den på 0,8. Nu 0,80. Vi gör det också då. Så det vi kan få, det är nyprisen som är 800 kronor delt på 0,80. Och då får vi också 1000. Så du kan då välja vilken du vill bruka av de här två. Också. Så metoden är ju för så vidt ganska enkel. Det är lite x grejer här, men inte bry dig om det. För till slut när vi kommer till uttrycket här, sant, så ser du att det är ganska enkla uttryck. Som vi brukar. Så någon uppgave till det här som du kan pröva att lösa. Uppgaver. En vare kostet 1750 kronor efter att prisen högte med 25%. Vad var prisen för? Första uppgaven 2. En vara blev satt ner med 15% och kostet då 1750 kronor. Vad var prisen för? Så kan vi ta två likadana. Nu skriver jag bara ny pris. Ökning 12%. Gammal pris, spörsmålstecken. Och på uppgave 4. Ny pris. Reduktion eller rabatt 12%. Gammal pris, spörsmålstecken. Så jag hoppas du får till de här uppgaven. Ska se på lösningen efter.